Hallo Luken, velkommen til en ny vlogg. I dag så er jeg på Gjøvik bibliotek og litteraturhus. For det som skjer her i dag, det er faktisk et spilldag. Med mange grunner. Det er fordi Nintendo feirer 130 år i år. Og det feires med et foredrag om Nintendo. Men det kan jeg for det meste. Og så ikke minst så skal jeg være med på en slags Mario Kart turnering. Der kan jeg vinne mye kult. Så nå får vi ta en titt her da. Her, Pokémon gjorde sin første opptreden. Mange verden over kjøpte Gameboy bare for å spille Pokémon. Og det ble gigantisk. Det var her det startet, folkens. Og det var faktisk ganske spennende å følge med på. Nintendo hadde en stor rival i Sega. Et annet selskap som også da lagde spillkonsoller. Og dette var da rundt på 90-tallet. Aggressiv markedsføring. Genesis does what Nintendo... Dere som venter, vi har en quiz i skranken hvis noen vil svare på quiz. Da kan man få inn premie. Yes, det her er gøtt. Da har vi utstilling av absolutt alle Pokémon-spillere noensinne. Noen er jo en sånn byttekort, men det er jo et spill da. Let's go. Og så, ja da. Så kult. Wii U. Åja, Donkey Kong Konga. Ja, den der, den er stilig altså. En annen utstilling da, her er vi DS, 3DS, og så Game & Watch, Donkey Kong, og så er det Amiibo-figurer bakgrunnen der. Her er vi Zelda-spill, og så svær statue av Mario med NES og Game Boy-spill og så videre. Ja, det er ikke så mye vlogging her fordi at jeg spilte Mario Kart-turneringen. Dessverre så kom jeg ikke til finalen, jeg var ikke blant topp 4. Så ja, ja. Jeg synes det er veldig gøy å være med på sånn turnering. De som kom på blant topp 3, de har fått noen eksklusive Legend of Zelda-ting, blant annet vannflaske, pusseklut og en håndkle med Legend of Zelda Link's Awakening-symbol på da. Ja. Men jeg synes det er veldig gøy, ja. Og så er det veldig kult at det er en slags spill-community her på Gjøvik. Hvis det er noen kult som skjer noe annet som er veldig kult her, så kommer jeg gjerne til Gjøvik. Anyways, tusen takk for at du så på denne korte vloggen. Trykk gjerne like, abonner og you name it. Så ses vi til en ny video snart. Grunnen til at jeg filmer med mobilen min er fordi videokameraet mitt har gått tom for strøm. Så derfor så filmer jeg med mobilen min da. Ha det så lenge! We'll be right back.